oppgavesamarbeid. Det er en god måte å bli kjent med studentene. Vi ser fort om det er den rette for jobben, da. Ja, altså gjennom oppgaveskriving så får vi jo muligheten til å sjekke om denne arbeidsplassen her kan være den rette, da. Og at den matcher oss i lang tid fremover. Det startet alt på en bedriftspresentasjon som linjeforeningen vår holdt. Der traff vi på Solveig. Det er en fin måte å få inn unge, kloke hoder som har mye å komme med. Og de stiller også gjerne spørsmål som vi ikke har tenkt på, som får oss til å komme på nye løsninger på disse problemstillingene vi sitter på, da. Vi ser jo at det er en fin måte å komme inn i bedriften. Jeg for eksempel ble jo ansatt via oppgavesamarbeid og deltidsstilling. Ina og Line også ble jo ansatt etter bacheloroppgaven her hos oss.